chips, høyre under helikopter. I like it. Jeg går rett inn i kjernen. As usual. Du går inn i en silo en gang til bare. Ja, jeg er venstre silo. Bare skudd, ingen våpen til dette her, da. Så jeg finner en nice loot der nå, så rusher jeg. Next ring far. Så det første gang jeg ser en silo uten våpen. Jo, det var det. Er det noen av oss du skytter på? Jeg er klar på fight. Body shield here. Level 2. Jeg har vanlig shield og blått shield her. Level 1. Kom an. Kom inn. Come to me, boys. En er bosta. De har det. Reloading. One down. Han er pedolo. Killed an enemy. Good job. Reloading. Gotta heal. Taking a knee. Hoppet han sær ned der? Da var det enda. Faen, Endre! Hva? Han sto i et jævla hjørne, jeg stokk jo så faen. Var det siste, eller? Nei. Han, det er ikke det. Nei, det var bare det at jeg hadde blæst hans, faen. Ja, ja, jeg fant ut det når jeg skjedde en wingman i trynet på han. Både ikke level 2, ja. Shit. Ja da, det ligger et oppo fast. Du har funnet loot, da. Ja. Det må til. Altså, men hvorfor fikk jeg ikke assist for den til Endre? Hvordan fikk jeg det assist? Fikk du ikke assist? Wow. Tok sikkert for lang tid da, mellom... I don't know. Tok jo ikke lang tid, jeg vel? Jeg vet ikke. Nå er det noen som blir revivet, men... han har ikke fått. Hvor ble den revivet? Der. Det er ikke våre folk, tror jeg. Nei. Nå går vi bort fightet. Jeg er egentlig ganske luta. Jeg skulle hatt en litt mer distance gun. Jeg har wingman og longbow, det er jo det. Jeg har wingman og scout, så jeg er klar. Jeg har en RE45 opp for grabs, hvis noen vil butte. Ja. Ja, nope. Oi. Heil. Ja, oppi da. Nei, her er 45, men jeg liker den faktisk da. Det skal sies. Her er det... Yeah, I'll take that. Det er brawler. Liker du brawler? Ja. That's not too shabby. Men han er jo close range der nå da også. Nei, Sunve da. Kom ja. Oi, det går for han! Nei, det er det. Jeg springer jo til helvete da. Uff, snikker han inn. De skal ta steiner med... Jeg flanker rundt her. Jeg tar tunnelen din etterpå, Martin. Jeg coverer deg, Martin. Prøv i hvert fall. Hva er det din? What happened? Nei, jeg har ingenting av det, men jeg kan ta med meg. Jeg har egentlig ikke noe... Ja, jeg hopper ikke noe. Oi, jeg tror de er close. Hvor? De er nettopp luta av denne... Ja, her. Enemy over there! Hæ? Nei, jeg tror det var... Reloading! Hva faen er det? Jeg skjøter på! Hva faen? Nei, det må du ikke gjøre. Stikker opp til deg. Nei, jeg sikter på deg, forsvant navnet ditt. Å, Jesus. Hva er den eneste du er inne opp, eller? Ja. Nei, ingenting. Nede her. Det er nede her. Jeg er jo faen nede. Nice. Jesus. Jeg fant ingen, jeg.
I got you. Ligger... Nei, nei, var ikke det en Spitfire da? Thank you. Nice. Den faen nice. Oh yes. Give him my shields a recharge. Endre, har du din alene? Nei. Men jeg har den. Ja, den bra. Var det den dere ikke liker? Jeg har den her. R301 er greia den. Takk. Jeg har hoppet opp der noe på seg. Ja. Ja, men er den bra med den? Ja, ok. Two tanks. Stjal hele cargobotten fra deg, jeg, da. Nei, ingenting. Nå er det mot zonen nå. Took a shot at a cargo bot. Enda en? Ja. Yeah. Spring og stjeler han. Det stemmer. Stant. In that storm, da. I'll take it. Eller var det du, Endre, som skjøt på han? Ja. Wow. Helmet here. Jeg ser ingen i byen. Jeg hører noen da. Jeg får ikke noen spørre vei vann. Nei. Jeg hopper. Faen, jeg når jo ikke en zipline meg. Du er for kort dette. Ja, faen, hun damer her. Hva så blir pekt da? Sier minste mann her. Hva? Oi, her er det noen som blir revivet. Faen, jeg har jo sett den min. Jeg hiver den hit der. Glemmer ut at jeg har den. Den tiltrekker folk som er magnet. Ja, jeg vet ikke, det er nice da. Jo da, faktisk. Stjeler den også, jeg. Ja, jeg ser du ivrig her. Altså, før så drepte den folk. Jeg vet ikke om at det er for tid. Oi, Håvard er jo skamlo da. Er dronen din fortsatt ute? Nei. Ja, ja, ja. Vær så god. Nice, thank you. Body shield here, level 2. Perfekt, jeg need it. Lilla, det er det jeg sier. Da er det jeg fant i den, eller i den dropp. Droppen tar ikke lilla nå. Hva dropp? Åja. Den droppen min. Oi, noen langt oppi der. Jeg ser ikke så langt der. Tante! Ja. Nice. De skjønner ingenting hvor de får bli kjøpt ned på. Det forstår jeg. Jeg hadde jo 8 ganger å scope da. Det hjelper på det. Oi, kjører han. Oi, her! Close. Kommer de? Ja, han var rett der. Ja. Jeg er skjøttet på Endre! Åh, hello! Jeg hittet han mye, han ene oppe i vinduet, han ene til høyre. Noen nero. Åh, han har lilla skylder. Hittet han en 93. Det er en der. Åh, Jesus da. Jævla fitte gass da. Ja, det gjør vondt det. Åh, jeg tok shield ut til han ene. Åh, fitte for han. Jeg må heala. Han ble kanskje en vei, da. Han blir en vei. Jeg tror ikke jeg er god. Vent. Han pusher noe over. Nei. Ja! Det var ikke worth. Stengte jeg deg ute? Ja, du lukte døra, og så tok du finish. Så jeg kunne ikke backa deg opp. Men. Der sa du. Ja, jo. We survived. That's what matters, man. Men Sunve er jo faen i dronen min da. Gassen eller den kommer. Men jeg skulle hatt... light da, må han ha den. Jeg har jo ingen big light.
Åh, jeg skulle hatt sniper ammo, jeg. Hadde sikkert det jo, men... Har dere masse shields nå? Ja, jævlig. Ja, fordi jeg har to. To cells og et finish kit. Åh, jeg blir sniper! Hvor? Åh, jeg finger! De er oppe på fjellsiden. Ja, de er jo rett av meg. Mot øst. Neida. De var der. Nei, oppi der, ja. Alright, jeg trenger... Eller, jeg trenger ikke shields. Jeg dropper fem her. Nei, jeg ser det egentlig. Har du alle lyst til å droppe en Biggo, hvis du har det? Han pusher, hun pusher. Hvem er du pusher, da? Nei, vet ikke jeg. Åh, det er hun. Hittet er 1.58, han har lilla shield. Dropper du flere Biggs enn en? Nei, smalls. Jeg kan droppe her. Nei, jeg fikk. Men de er oppe i den siden der. Still. Jeg tror det er to skjellige ting. Vi må gjennom de rommet. Jeg har konge. Nice. Åh, jeez. Skal vi fighte de, eller skal jeg ta en av dem? Nei, vi må gjennom de, gjennom skjønner. Jo, jo. Drøyte oss gjennom. Raut oss hjemme. På raut hår da. Yeah. Kjøre på. Get murdered, man. Calling the airstrike. Give me my airstrike. Jeg heter han. Oppå rett der, ja. Jesus, jeg er noe. Må være rett bak deg. Han var her. Hva? Du var det, ja. Lol, du var rett bokstrinnet. Ja, ja. Han er one. Jeg har ikke gjort den. Det kom en nytt team, da. Tok en død. Det er noen inne i midten der også, hatt jeg på å si. Det er en jævlig sniper her. Nå er det meg. Nei. Reloading! Enemy out! Hvor var vi? It's not safe her, sier jeg jo. Ta på mitt. Hvor faen er det safe da? Det var en der. Ok, da må vi faktisk ta den fighten der, tror jeg. Ok, let's run to the east. Inni hullet der? Ja. Chill! Fire oppe! Fire oppe! Jeg hittet den i tiden. Åh, de sitter jo faen ikke nye granater. Jeg gjorde ingenting denne fighten. Get wiped, sier jeg bare. That's how you get the job done. I'm the receiver. Drone, kom her. Det er gulsten gullgreier her. Fight bak her. Chill litt. Ah, det er... Jeg hiver bare ulten av til den ulten min. Helvete, Håvard er jo stengalen her nå. Stemmer det. Det er folk rett bak der. Er det noen som... Er det din? Ja, tar han du. Faen, ned igjen. Rett bak der, jeg markerer. Du, endre! Det er sniper. Gull her. Oi. Ta han ned da. Nei, du bare sikker. Crack our shield. Men de må jo mot oss. Ja. Da var det en. Jeg gjorde ingenting i det gamet.
Let's go. 20 damage. The second upload to YouTube of the day. You are the Apex champions. Jeg gjorde litt deg, det. Jeg tror jeg gjorde ganske mye skade, faktisk. Ja, 1700 nikels, nice. Å, helvete! Deilig da, men altså... Ja, Martin har i hvert fall engasjert seg. Og du har vært der, du jo. Endre, du har vært der. Evert kun, men jeg. Stemmer. Det hjelper oss mye da, faktisk. Det er faen eneste jeg har gjort. Good game.